Ja, hei sånn. I dag skal vi skate på Nordbyskolen. Og det blir interessant. Interessant det. Ja, det blir interessant. Skal vi se. Ok, vent litt. Hei, Jonas. Hei, Simon. Ja, det er hyggelig det. Det ser ikke så vanskelig ut. Kan noen ligge filmen meg? Filmen meg. Hallo, bloggere! Fans av mine. Ikke hør det! Nei, jeg filmer deg! Du skal faktisk være teoretisk i den bloggen her. Ja! Da må jeg fukte deg! Kom igjen da! Det ble veldig nærme. Ja! Hei, Simon. Jeg fikk det på video. Ja! Hopp over greien da. Ja. Du snur deg da. Hei, Jonas. Hei, Mia! Kommer det? Ok, greit. Frøken Sørensen, kan du flytte deg? Bendik, flytte deg. Takk.